Velkommen tilbake fra lunsj, folkens. Jeg hører at det fortsatt litt sånn drøs, som jeg kaller det, I bakgrunnen. Og det alltid veldig hyggelig, for det betyr at folk har benyttet anledningen til å bli litt kjent. Og eventuelt treffe gamle kjente. Men nå, folkens, det på tide å innta plassene igjen. Vi skal nemlig inn på den tredje og siste bolken I dagens program, der vi stiller spørsmålet, blir det god helse og utdanning til alle? Og så kommer jeg til å legge til, hvordan henger disse to sammen, og hva kommer I tilfelle først? Det skal vi da drøfte I løpet av den neste timen, og jeg vil som vanlig at dere også deltar aktivt. For de som har vært en del inne på Slido allerede, så vil dere nå oppdage at nå det tømt. Så da det bare å stille spørsmål på nytt. Koden fortsatt ulikhet, så det bare å stemme fram de mest relevante spørsmålene, så skal jeg plukke de med meg til panelsamtalen etterpå. Da, folkens, ved NTNU I Trondheim, så finner vi forskningssenteret CHAIN, som står for Center for Global Health Inequalities Research. Og de forsker på helseulikheter I verden, grunnene til at de oppstår, og hvordan man best kan bedre helsen for alle sosiale grupper. Sosiologiprofessor ved NTNU, Terje Andreas Eikemo, han leder CHAIN, og han skal straks gi oss et innblikk I hva ulik har å si for blant annet dødelighet I ulike deler av verden. Terje han også sjefredaktør for Scandinavian Journal of Public Health, og de har akkurat, det vil si I august, publisert en ny utgave av magasinet. Og tematikken I den utgaven høyst relevant for det vi skal snakke om I dag, så jeg regner med at Terje kommer til å gi oss noen highlights fra den publikasjonen, kanskje også inkludert en liten tiltaksliste på 29 tiltak for å redusere sosial ulikhet I innen helse. Men nå skal dere altså ta imot Terje Andreas Eikemo. Han står der. Hei alle sammen. Dette fungerte automatisk, så bra. Ja, alle har fått spist og drukket og klar for å høre litt på meg. Kjære publikum. Det en glede og en ære å få presentere mitt arbeid til dere. Ikke minst sammen med en så lang og god rekke med fantastiske forskere. Jeg skal snakke om sosial ulikhet I helse. Og det en veldig sentral del av ulikhetsfeltet, mener vi. Fordi livskvalitet og levelengde, det gir en god indikasjon på konsekvensen av den ujevne fordelingen av ressurser I våre samfunn. Så jeg pleier å si at helseindikatorer kan brukes til å ta temperaturen på den sosiale ulikheten. Så min presentasjon I dag vil være en påminnelse om at ulikhet en global utfordring som tar liv. Jeg vil også fortelle dere at for å motvirke de negative helsekonsekvensene av den globale ulikheten, så må alle land starte med seg selv. Å redusere ulikhet mellom land handler først og fremst om å redusere ulikhet innad I land. Jeg har tenkt å ha en ganske løsningsorientert presentasjon. Jeg skal presentere litt problem, men jeg skal også snakke en del om hva vi kan gjøre. Så jeg står her da I dag som leder av forskningssenteret CHAIN, men også her som redaktør av Scandinavian Journal of Public Health, som et tidsskrift, eller magasin, jeg vil foretrekke å si tidsskrift. Og siden november I fjor, jeg vet ikke hvor mange av dere som var på den forrige konferansen som ble arrangert av NFR, om vi trenger mer data på ulikhet. Så det nummeret som var ute egentlig et produkt av det seminaret som vi hadde den gangen. Og vi har konkludert en del I det nummeret, så jeg har tenkt å presentere noen av resultatene for dere I dag. Blant annet omkring tilgangen av data til helseulikhetsforskere. Så kan dere tenke litt på hvem dere tror best I klassen I Norden, om det Danmark, Sverige, Finland eller Norge. Det skal dere få et veldig klart svar på etter hvert. Så lurer på om denne virker, og det gjorde den. Så helse den viktigste ressursen et barn får når det født. Eller mangelen på helse, kan vi kanskje også si.
God helse, det er viktig for barn I de første leveårene, slik at de skal kunne overleve de første 5 leveårene. Men også for at de skal få oppfylt sine drømmer og potensial gjennom hele livet, inkludert det å få en god utdannelse. Men det også viktig for land å ha god populasjonhelse for å oppnå bærekraftige samfunn. Så vi kan kanskje være enige om det, at god helse viktig for mennesker, og det viktig for land. Og alle har lik rett til å leve et langt liv med høy livskvalitet og god helse, men det avhenger jo av hvor man bor. Om du bor I et rikt land, så vil du forventningsvis leve lengre enn om du bor I et fattig land. Men samtidig det sånn at de som født inn I fattige nabolag, I fattige familier, vil ha større sannsynlighet for å dø før de fyller 5 år, sammenlignet med dem som født I rike nabolag eller rike familier. Og det uansett om man bor I et rikt land eller I et fattig land. Og det det sosial ulikhet I helse betyr. Det en form for ulikhet som ikke har noen grenser, I alle fall ikke landegrenser, og den tar liv overalt. Det positive jo at vi lever stadig lengre I alle deler av verden. Det bare det at forbedringer varierer mellom land og mellom samfunnslag. Og jeg skal vise et eksempel på det. Det her barnedødelighet fra 1990 til 2017. Som dere ser så har det gått ned I hele verden, overalt. Den faktisk halvert siden 1990. Men likevel så døde I fjor 50 millioner barn før de fylte 5 år. FNs mål var 2/3 reduksjon. Det mer enn halvparten. Og jeg skal vise dere nå hvorfor det målet ikke ble nådd. Det dere ser her, det søyler som viser barnedødelighet I verden fra 1985 til 2000. De viser at barn av mødre, født med høy utdannelse, lever lengre enn barn av mødre med lav utdannelse. Og det et gradientforhold. Så det en gradvis forverring etter lavere grad av utdannelse. Hva betyr det her? Jo, altså det betyr jo at utdannelse viktig. Det betyr at utdannelse det gir bedre tilgang til andre ressurser som vaksinasjon, rent vatten, mat, boliger, helsetjenester, transport, sosiale nettverk, helsekunnskap, penger, og jeg kan egentlig bare fortsette. Og ulik tilgang til de her ressursene etter grad av utdannelse en av nøklene til å forklare det globale helsegapet. Dette altså fra 1985 til 2000, noen år siden. Så hva skjedde fra 2001 til 2017? Jo, som dere husker, så ble barnedødeligheten halvert. Men mønstret, det har vi der fremdeles. Så ulikheten tar jo fremdeles liv. Så derfor, for å redusere helsegapet mellom det globale nord og sør, så må vi sørge for at tilgangen til andre viktige ressurser ikke avhengig av vår sosioøkonomiske status, inklusiv utdannelse. Så vi må altså redusere sosial ulikhet innad I land. Og det sammenfaller med bærekraftsmål nummer 10. Verdensbanken har også rapportert at reduksjon av ulikhet viktig for å redusere fattigdom. I min oversettelse da, altså å stimulere til økonomisk vekst et ineffektivt virkemiddel for å redusere fattigdom hvis vi ikke samtidig klarer å redusere sosial og økonomisk ulikhet innad I land. Så skal vi redusere ulikhet, så må alle være med. Jeg kommer til å gjøre et poeng også senere I debatten av at ulikhet eller ulikhetskrisen, det må et begrepp som må avpolitiseres. Det må tilhøre alle. Og denne meldingen for Verdensbanken det gir meg håp om at det kan være mulig. Men å redusere ulikhet, det har vist seg å være veldig vanskelig. WHO sitt Europakontor meldte nydelig at ulikhet det eneste bærekraftsmålet, I alle fall en av veldig få, som ikke har vist noen forbedring I det hele tatt. Jane fikk jo da støtte fra NFR, så NFR finansierer definitivt ulikhetsforskning, I sitt program for bedre helse. Vi fikk også støtte fra Bill & Melinda Gates Foundation for vårt arbeid med å overvåke, forklare og redusere ulikhet. Så I Chain så liker vi å si at vi, ja, jeg tror vel alle forskere vil hevde at de tenker stort annerledes, men det gjør I hvert fall også vi. Og det gjør vi sammen med FOI, med UNICEF og med Verdens helseorganisasjon og mange andre partnere. Mange av dem også her I dag.
Og jeg skal gi noen eksempler på det arbeidet vi gjør. Og det handler litt om å være løsningsorientert. Dette fra Chain sin Twitter-konto, så du må ikke bare begynne å følge. Vi har også en Facebook-side. Det her altså Christopher Murray, da han var i Trondheim nylig under Big Challenge-festivalen. Murray han leder Global Burden of Disease-studien, som antagelig verdens største vitenskapelige samarbeid. De estimerer sykdomsbyrden i verden av en rekke kjente risikofaktorer på mange hundre sykdomsutfall og dødsårsaker. De gjør det i 95 land og territorium, og det det største og viktigste regnestykket om helse, som forteller landsmyndigheter om hva folk dør av. Og vi arbeider nå i Chain med Murray og hans team i Seattle med å bringe utdannelse inn i denne studien. For det så langt så har ikke økonomiske og sosiale faktorer blitt med. Og vi rimelig overbevist, i alle fall det kanskje, jo, vi rimelig sikre på at når vi får det til, om 2 år, eller om 4 år, eller om 6 år, så kan vi forvente oss å økte investeringer i skoler og utdannelse som folkehelsetiltak verden over. Vi samarbeider også med, skal vi se, UNICEF, som kartlegger alle verdens skoler ved bruk av blant annet satellittinformasjon. Det skoler dere ser her. Det kanskje litt vanskelig å se. Det fra Brasil, det her, fra Amazonas. Så her vår ambisjon å finne ut om tettheten av skoler henger sammen med barnedødelighet i verden. Og sammen med UNICEF så forsøker vi også å identifisere hvilke intervensjoner som kan redusere ulikhet i helse. Og min oppfordring til forskere, ulikhetsforskere, er jo da å jobbe mer intensivt med organisasjoner som er på bakken og har bakkerfaring. De gjennomfører intervensjoner i det daglige, og ved å evaluere deres arbeid så kan vi gjøre en forskjell umiddelbart. Det noe også av det vi gjør i Chain, naturligvis. Og vi har startet nye forskningsfelt. Dette fra hjemmesiden vår. Blant annet så evaluerer vi betydningen av teknologiske innovasjoner på helseulikheter. Og vi har også prosjekt som ser på effekten av globale handelsavtaler på sosial ulikhet. Men, husker dere poenget fra starten? Vi må starte med oss selv. Og dette da magasinet. Scandinavian Journal of Public Health. Hvor redaksjonen siden i november i fjor har jobbet med et nummer som kan hjelpe oss på vei, tror vi. Så jeg skal gi dere noen høydepunkt. Her det første høydepunktet. Vi publiserer da en internasjonal lansering av 29 tiltak som vi mener kan redusere sosial ulikhet i helse. Selv om det en norsk kontekst, så mener vi at tiltakene har stor overføringsverdi til andre land. Og tiltakene er utarbeidet av det tidligere fagrådet for sosial ulikhet i helse, som vi også var en del av. Og vi tror at alle politiske partier i Norge kan finne tiltak her som de kan identifisere seg med. Det noen fra fagrådet her, kanskje, som sitter her? I hvert fall sitter en. Ja. De vil ikke identifisere seg, kanskje. Ja. Vi publiserer også en analyse av tilgjengeligheten av nordisk registerdata for helseulikhetsforskere. Hvor Norge kommer ganske dårlig ut. Kommer alle dårligst ut. Vi dyrere enn de andre, skal vi se her. Det er Kjetil van der Vel som første forfatter her. Vi dyrere enn de andre nordiske landene til sammen. Altså det koster mer for data fra i Norge enn Danmark, Finland og Sverige til sammen. Og tiden det tar å få data er like lang som tiden det tar for alle i alle andre land til sammen. Det kanskje noe som man har følt på en stund, men nå har vi også hatt en forskningsgruppe som har observert hele denne prosessen, som har hatt et komparativt prosjekt gående. Nå vet jeg at dette kanskje vil bedre seg med mikrodata, så fremdeles man kan være optimistisk, men jeg kan i hvert fall si at tidsskriftet vil følge nøye med på om det faktisk skjer. Så har vi også en artikkel, en review, som den største reviewen som jeg har sett på det å se på hvordan helseulikhet reagerer på økonomiske nedgangstider, økonomiske sjokk. Kristian Heggebø skrev førsteforfatter her. Han sitter vel, Kristian, opp med henne, der er du. Og dere finner vel at rundt 2/3 av studiene viser det at
at ulikheten øker i sensitiv til til økonomisk nedgangstid. Og her resten som leser fort. Men det jeg sørger for at alt det her Sage, jeg sørger for at det her fritt tilgjengelig, så det bare å laste ned gratis. Skal man redusere ulikhet, så må man jo tilgjengeliggjøre ting man kan gjøre dyrere, ikke sant? Ja, så vi begynner å konkludere. Så vi opplever en global ulikhetskrise, ja. Ja, vi lever lengre, og barnedødeligheten går ned. Det at vi lever lengre fører jo selvfølgelig til at vi også har flere kroniske lidelser som også har en sosial gradient. Men det at ting går bedre jo fordi at de med mest ressurser drar opp gjennomsnittet. Så vi har alle et ansvar for å motvirke konsekvensene av sosial ulikhet, og vi må starte med oss selv. Og det handler ikke om å gjøre alle like. Det handler ikke om at alle skal tjene like mye, at alle skal være i samme yrke, eller at alle skal ta høyere utdannelse. Det handler om at essensielle samfunnsgoder, som helsekunnskap, som kvalitet på helsetjenester, som tilgang til teknologi, sysselsetting, levekår, eller rent drikkevatten, at det ikke avhenger av utdannelsen vår eller vår sosiale bakgrunn. Fagrådet har laget en tiltakspakke til politikerne våre. Det bare å forsyne seg. Vi trenger bedre data, og vi trenger billigere og lettere tilgjengelig data. Og vi trenger mer aksjonsrettet forskning og samarbeid på tvers av sektorer. Hvis Norge kan vise vei og utenfor våre landegrenser, så faktisk det her noe vi kan oppnå. Med det sier jeg foreløpig takk for meg, og sier vær så god til neste, eller kanskje du? Ja. Tusen takk, Terje. Ja, vi får se da om vi klarer å komme dit den lett manipulerte grafen til slutt viste. Vi skal følge Terjes spor videre når vi nå straks skal gi ordet til Camilla Stoltenberg, som direktør i Folkehelseinstituttet. Og vi skal nå mest sannsynlig snevre oss inn mot det nasjonale. Camilla har ledet da Stoltenberg-utvalget som i vinter leverte en NOU om kjønnsforskjeller i skoleprestasjoner. Og det også relevant for det vi skal snakke om nå, nemlig hvilken betydning utdanningsforløpet har for et barns helse, og vice versa hvilken betydning barnets helse har for utdanningsløpet. Det store spørsmålet om vi egentlig vet noe om årsakssammenhengene der, og hva må i tilfelle til for å skaffe den kunnskapen. Hun står her allerede, men jeg synes at du fortjener en applaus. Camilla Stoltenberg. Tusen takk for invitasjonen til dette møtet. Det jeg skal snakke om kommer til å handle allermest om alt vi snart kan få vite, men enda ikke riktig vet. En viktig grunn til det selvfølgelig at det vanskelig å få tak i de dataene vi har. En annen viktig grunn at det fortsatt vesentlige data vi mangler. I tillegg trenger vi å tenke. Titlen her den handler om det jeg gjerne vil snakke om, men det ikke sikkert jeg kommer helt dit. Når man snakker om helseulikhet, tenker jeg at det viktig å skille mellom helseulikhet og sosial ulikhet. For det ikke nødvendigvis det samme, selv om det ofte blir brukt som om det var det samme. Fokuset har med god grunn i stor grad vært på å beskrive helseforskjeller basert på sosiale determinanter for helseforskjeller. Ikke så mye på å finne årsaker til helseulikhet og de ulike retningene på årsakspilene mellom helseulikhet og sosial ulikhet. Og jeg tror at det nødvendig å gjøre begge dele, selv om jeg helt enig i at det overordnete her, det handler om den sosiale ulikheten og de sosiale determinantene som bestemmer de viktige helseulikhetene globalt og i hvert enkelt land. Men skal vi snakke om den nye ulikheten, så må vi også se på hvilke nye former ulikhet tar, og hvordan ulikhet utvikler seg akkurat nå. Det naturlige startstedet, skal vi se om den virker, ja.
det å se på dødelighet. Det har vi gode data om. Her ser dere en graf hentet fra en artikel som ble publisert tidligere I år av Jonas Kinge fra Folkehelseinstituttet og andre. Den viser sammenhengen mellom husholdningsinntekt og levealder for menn og kvinner. Vi ser kvinner I gult, det fremstår som rødt her, men det gult på mine notater, og menn I blått. Og vi ser da at den x-aksen som viser persentiler av husholdningsinntekt, den fordelt slik at det en veldig bratt kurve for de nederste persentilene, altså for de som ligger nederst I inntektsfordelingen etter husholdning, så øker dødeligheten veldig raskt. Levealderen går raskt ned, og det gjelder både for menn og for kvinner. Og forskjellen I levealder mellom de 1% fattigste I Norge og de 1% rikeste på nesten 14 år for menn og 8,4 år for kvinner. En del av denne forskjellen handler om forskjeller mellom grupper etter ulik utdanning. Og et viktig skille går mellom de som har gjennomført videregående skole eller har høyere utdanning, og de som ikke har dette. Og det ser dere på de to panelene til høyre. Det da henholdsvis utdanning, forskjellene for menn og for kvinner, og vi ser at langs hele fordelingen av husholdningsinntekt, så spiller utdanning en tilleggsrolle. Men det vanskelig å si noe om årsakssammenhengene basert på slike figurer som dette. Og disse figurene typiske. Vi finner at det en sammenheng mellom helse og sosioøkonomisk bakgrunn for svært mange helseutfall, altså sykdommer, dødelighet og symptomer, enten de selvrapporterte eller observert av andre. Vi vet ikke om og I hvilken grad inntektsulikhet fører til ulikhet I helse og dødelighet, eller om og I hvilken grad det helseforskjeller som skaper forskjeller I inntekt. Det vil det bli mulig å se mye bedre på nå når vi har fått data om diagnoser og symptomer, og data som kan sammenstilles I familier og generasjoner. Men fremdeles mangler vi det vesentlige, nemlig bedre data fra selve befolkningen. Slik at det ikke bare de som har kontakt med helsetjenesten eller med trygdesystemet som kommer med. En sammenligning som Jonas Kinge og andre har gjort, det å sammenligne dette mønstret som de fant I Norge med USA. Et land med betydelig større inntektsforskjeller og en mindre utbygd velferdsstat. De to grafene dere ser her, de viser levealder etter husholdningsinntekt I USA I gult og I Norge I blått for menn og kvinner. Og det de viser og det som har fått størst oppmerksomhet, at levealdersforskjellene for ytterpunktene her, de faktisk like store for Norge som for USA. Det jo I seg selv et dramatisk funn for Norge. Men det likevel noen vesentlige forskjeller som et like viktig funn. Og det at mellom omtrent 5 og 40 persentilen, så levealderforskjellene mellom Norge og USA store. Det kan være tegn på at velferdsstatens evne til å inkludere mennesker I dette segmentet svært viktig for folkehelsen, altså for hvordan det går med folk, hvor lenge de lever, hvor friske de mens de lever. Det markert her med de områdene der det en stor gevinst, eller sannsynlig gevinst av velferdsstaten. Men hva så med de som ligger nederst? Det et slags tidsspørsmål? Det noe vi enda ikke har oppnådd? Eller det noe som vanskeligere å oppnå der? Og her kommer utenforskap inn. Og her tror jeg vi må gå mye lenger tilbake I livet, ikke se på de som døde eller dødelighet, men se på det som skjer tidlig I livet, og da datagrunnlaget straks mye dårligere. Å redusere utenforskap I barnehagen, skolen og videre opplæring og utdanning blant de viktigste langsiktige folkehelsetiltakene for å redusere sosial ulikhet knyttet til helseforskjeller gjennom livsløpet, både for menn og kvinner. Men vi har fortsatt begrenset kunnskap om årsakssammenhengene mellom utdanning og helse,
og ikke minst om effekten av mulige tiltak. Min mening, særlig etter å ha jobbet med utdanningssystemet, at det behov for å utvikle et kunnskapssystem som mye bedre, der vi følger individers utvikling fra barndom til alderdom, og der vi som tidligere foredragsholdere her har vært inne på, gjør systematiske undersøkelser der man på eksperimentell basis innfører tiltak og får mulighet til faktisk å evaluere dem, gjør de stor nok skala til at man kan få evaluert det raskt nok, og ser på både hvordan de virker, men også eventuelt hvilke bivirkninger, senvirkninger, skadevirkninger de har også når de virker. Når det gjelder de kurvene vi nettopp så på fra USA og Norge, så spørsmålet, kan det tenkes at kurven kan bli nesten helt flat uten at man får med seg de nederste 5-10% av befolkningen? Det en gruppe som skiller seg fra andre? Og ser denne gruppen lik ut i Norge og i USA? Hva betyr sykdom og skade i denne gruppen? Og hva betyr sosial mobilitet nedover? Befolkningsbaserte data, for eksempel fra den siste HUNT-undersøkelsen, som foreligger i disse dager, eller fra den norske mor, far og barn-undersøkelsen, vil være viktige supplementer til registerdata for å kunne se nærmere på sammenhengen mellom faktiske diagnoser og symptomer som folk rapporterer selv, og gi grunnlag for å sammenligne det vi kan finne i en befolkningsbasert studie med det vi kan finne i registret. I utvalget jeg ledet var vi opptatt av barnehagen som arena for sosial utjevning. Og barnehagen kan være en arena for læring og utvikling som gir positive virkninger senere i skolen og i voksenlivet, og det har også flere her vært innom. Barnehagen kan ha en helhetlig tilnærming til barns utvikling, og for eksempel i studien som Drange og Havnes publiserte tidligere år, finner de at elevene gjør det bedre på kartleggingsprøver i første klasse om de blir trukket til å starte i barnehage ved 15 måneder i stedet for 19 måneder. Det da identifisert som en åpenbar arena for forebygging og også for helsefremming, ikke bare for å få bedre skoleprestasjoner. Effektene som Drange og Havnes fant var spesielt store for barn og mødre med lav utdanning og lavinntektsfamilier. Men så har vi også noe som skjuler seg i barnehagen og i skolene, nemlig skal vi se, der. Spesialundervisningen i grunnskolen og i barnehagene. Og det dere ser her en figur som finnes i utvalgets rapport, det NOU 2019-3. Og der ser dere at for barnehagene så har vi bare tegnet inn en rød linje, og det andelen som får spesialundervisning. Og den oppe i 6% når barna slutter i barnehagen. Men hvem disse barna hvordan det fordeler seg på kjønn, hvordan det fordeler seg på sosioøkonomiske grupper, det ikke mulig å se på i dag, fordi dette anonymiserte data som til dels nok så utilgjengelige. Det var for eksempel slik at vi måtte spørre kjentfolk i Trondheim kommune om kjønnsfordelingen her var omtrent den samme som i skolen, og det viser seg at den ikke overraskende, men vi vet altså ikke. Et veldig viktig tiltak som har vært brukt i mange år i norske skoler, der vi altså ikke vet hvordan det fungerer. Det vi ser gjennom resten av løpet her at gutter dominerer, og ved utgangen av grunnskolen så det da hele 14% av guttene som har spesialundervisning. Men hvem disse guttene har hvilke diagnoser de har, og hvordan dette fungerer, eller vi påvirker livene deres videre, det vet vi altså ikke. Nå har jeg litt mye igjen her i forhold til tidstiden, men jeg kan hoppe litt. For å ta det jeg tenker viktig å få med i denne sammenhengen, som mitt tilleggsperspektiv, det ikke til erstatning for de tingene som har kommet fram tidligere i dag med utgangspunkt i rene studier av sosial ulikhet, det at når vi ser på helse, så blir det viktig i dag, ikke minst å se på hvordan man bruker diagnoser til å håndtere en del av de ulikhetene som finnes i utgangspunktet. De helt ferske rapporter fra Stockholm
artikkel som ble publisert I forrige uke, viser at det nå 3,5% av alle barn som får en autismespekterforstyrrelsesdiagnose, og over 7% som får en ADHD-diagnose, og over 1% som har diagnoser som psykisk utviklingshemming eller intellectual disability. Det betyr at du har over 10% som har den type diagnoser som direkte påvirker hvordan de klarer seg I skolen. Disse barna, hvordan det går med dem, det vet vi egentlig nok så lite om, og vi vet lite om hvordan dette utspiller seg I forhold til sosioøkonomisk bakgrunn. Men at det representerer en vesentlig helseulikhet, det ingen tvil om. Det også slik at andelen barn totalt sett som får diagnoser I Norge har økt betydelig, altså psykiske lidelsesdiagnoser I Norge I barne- og ungdomsårene har økt betydelig, slik at det 7% av barn I førskole og skolealder som har symptomer forenlige med psykisk lidelse, og 5% I gruppen 0-17 år som går til behandling hvert år. Vi ser at særlig blant de barna som under puberteten, der dominerer guttene når det gjelder andel med diagnoser, mens når vi kommer etter puberteten, eller I puberteten og senere, så dominerer jentene. Hvordan påvirker dette den sosiale ulikheten, og hvordan påvirker det helseulikheten gjennom livsløpet? Det vet vi ikke. Vi vet også at disse diagnosene betinget delvis av den sammenhengen de inngår I. Men det I liten grad studert hvordan de henger sammen med sosioøkonomisk bakgrunn hos foreldrene og andre. Og det bildet nok så komplisert I den grad det studert. Vi vet for eksempel for ADHD at det mye høyere sjanse for å, eller risiko for å få en ADHD-diagnose hvis man født sent på året enn hvis man født tidlig på året. Og også å få behandling. Altså at ADHD-diagnosen henger sammen med betingelsene I skolen, sannsynligvis. Det andre vi vet at blant de, hvis vi tar skolen som inngang og ikke de psykiske lidelsene, så vet vi at for de barna, eller de ungdommene som får grunnskolepoeng på 55 eller mer, altså høye grunnskolepoeng, så det 17 ganger så stor sjanse for å være I den gruppen hvis man selv har foreldre som har det høyeste utdanningsnivået, sammenlignet med de som har foreldre med det laveste utdanningsnivået. Og hvis vi I tillegg tar inn kjønnsdimensjonen der, så det 160 ganger så stor sjanse for en jente med foreldre med det høyeste utdanningsnivået å befinne seg I den gruppen, som hvis du gutt med, det laveste, med foreldre med det laveste utdanningsnivået. Så de to dimensjonene alene vitner om enorme forskjeller I sjanse I skolen, og samtidig vi ganske sikre på at dette igjen henger sammen med diagnostikken, bruken av diagnoser, men dette puslespillet ikke godt satt sammen enda. Og ganske få har hittil interessert seg for hvordan helseseleksjon påvirker sosial ulikhet. I Unghund har man gjort det, og man har, nå hopper jeg bare over resten for å bli ferdig, I Unghund har man til dels gjort det, og har da brukt data om hva ungdommene selv rapporterer ved 15 års alder, til å se hvordan det går med dem senere, om de får støtte fra NAV eller ikke. Og de har vist at ved å se på både sosioøkonomisk bakgrunn hos foreldrene og gjøre søskenanalyser, så det mye større sjanse for at man har støtte fra NAV hvis man har rapportert om helse. Uhelse, symptomer, både på psykiske og fysiske lidelser ved 15 års alder, enn hvis man ikke har gjort det. Så for å gjøre en lang historie kort, så
det fortsatt et stort behov for å sette sammen puslespillet når det gjelder sammenhengen mellom helseulikhet og sosial ulikhet, og det dreier seg da ikke minst om de som befinner seg i de nederste delene av den fordelingen vi så på i begynnelsen, der levealderen vesentlig forkortet, og der både de sosiale ulikhetene og helseulikhetene på sitt aller største. Tusen takk. Tusen takk, Camilla. Du kan bli stående, fordi nå skal vi ta den siste panelsamtalen i dag, så mens det rigges noen bord bak her, kan godt ha de litt lenger fram på scenen, synes jeg, for da ser vi panelet enda bedre. Både du og Terje påpeker at det jo veldig mye vi ikke vet, fordi vi mangler en del data, og det skal vi snakke litt om. Men i tillegg til Camilla og Terje, som står der, som på vei opp på scenen nå, så vil jeg også invitere med opp to tankesmed denne gangen. Det nemlig Hanna Gittmark fra Tankesmien Agenda, og så det Kristin Clemet fra Civita. Så hvis alle de tre kan komme opp, til en applaus fra dere. Så det bare å komme til bordet. Jeg biter ikke, pleier jeg å si. Det hender at jeg bjeffer litt, men jeg biter veldig lite. Og her det Fishman's Friend, hvis noen har behov for det. Jeg kan bare si sånn med en gang at et av innleggene som kom på Slido i sted, da Linda Nord var her med i forrige panelsamtale, det var liksom, hvorfor fikk ikke Linda et eget innlegg? Det enkle svaret på det at forskningsrådet ville ha forskerne til å holde innleggene, og så har vi invitert tenketankene til å være med og si noe om på en måte, den politiske utformingen og de politiske konsekvensene av en del av de forskningsresultatene som kommer fram. Så regner jeg med at forskningsrådet tar dette med som et innspill, og så får vi se hva som skjer på neste konferanse. Men i dag altså, så har vi da Kristin Clemet fra Civita og Hanna Gittmark fra Agenda for å si litt grann om hva de tenker ut ifra de innspillene vi har hørt gjennom dagen. Og jeg vet at begge to, eller begge tenketankene, opptatt av dette med sosial ulikhet, og dere drøfter det mye, men dere ikke nødvendigvis helt enige om hvilke tiltak som treffer best. Og nå skal dere to få noen minutter hver til å reflektere litt rundt temaet inn mot helseutdanning, og gjerne med utgangspunkt i det som Terje og Camilla akkurat har snakket om. Kristin, du og Civita jo opptatt av at utdanning og kompetanse det avgjørende for å opprettholde de små forskjellene i samfunnet, eller for å snu på det, for at det ikke skal bli for store forskjeller. Men skal utdanning komme før helse? Ok, takk for invitasjonen. Takk for å si det. Og først et lite forbehold. Civita har jobbet veldig mye med ulikhet. Den som vi googler seg frem til det, går på vår hjemmeside og leter opp en temaside om ulikhet. Men vi har jobbet lite med helseulikhet. Det ikke noe jeg kan veldig mye om. Personlig har jeg jo litt mer bakgrunn fra utdanning. For å svare på det spørsmålet, så tror jeg vi må vende litt tilbake til det vi har hørt før i dag, nemlig at ulikheten, den økonomiske ulikheten innad i mange land, den har økt siden 1980-tallet, mens ulikheten mellom mange land og regioner og mellom menneskene i hele verden, for å si, har gått ned i den samme perioden. Og dette jo sammenheng med globalisering og teknologisk utvikling. Og når du stiller et spørsmål om helse eller utdanning først, så vil jeg si at vi lever i et land som så ressursrikt at vi kan si både og. Vi kan selvfølgelig satse både på helse og utdanning, selv om jeg personlig tror at vi i fremtiden kan få noe større utfordringer på helseområdet enn på utdanningsområdet. Det kan jeg eventuelt utdype etterpå. Mm. Men når du spør om rekkefølgen, så kanskje det henspiller mer på fattige land. Mm. Fordi det har jo vært en stor satsning både på helse og utdanning i fattige land, altså innenfor bistanden og utviklingspolitikken. Stoltenberg II-regjeringen satte i gang en kjempeinnsats når det gjaldt helse i fattige land. Solberg-regjeringen har toppet det med en utdanningssatsning, og jeg tror jeg kan si jeg deltar i et globalt utdanningsarbeid. Og jeg tror jeg kan si innenfor det globale utdanningssamfunnet, så tenker nok mange at utdanning skulle kommet først. På den måten at man tenker at det å gjøre noe med helse fører ikke automatisk til et bedre utdanningssystem, mens et bedre utdanningssystem i mange land lettere kunne ført til et bedre helsesystem. Men man må jo i utgangspunktet ha en helse for å kunne begynne den. Ja, det kan du si, men allikevel så kan jeg bare forklare hvorfor jeg tror det har skjedd. Jeg tror det har skjedd for at på langs visse dimensjoner så det lettere å gjøre noe med helse enn med utdanning, fordi det langs i noen viss forstand kortere tidshorisonter. Det veldig vanskelig å overbevise mange regjeringer i fattige land, finansminister i fattige land, at de skal satse på utdanning, og med beskjed om at du får en avkastning 20 eller 30 eller 40 eller 50 år frem i tid.
veldig vanskelig. Ja, for det har ikke tid til å vente. Vaksineprogram blir mer umiddelbart. Ja. Den andre grunnen, det at helse, det internasjonale helsesamfunnet har etter min mening vært mye flinkere til å koble forskning til handling. Forskning til action på bakken, som man ville sagt hvis man var i den bransjen, enn utdanningssamfunnet har vært. Men nå tror jeg utdanning kommer etter. Det en veldig innsats nå globalt, ikke bare kvantitativt, men at man også skal fylle utdanningssatsingen med kvalitet. Mm. Og det helt avgjørende for å kunne bygge institusjoner og robuste helsesystemer også i fremtiden. Mm. Hanna, du jobber mest med den økonomiske ulikheten i samfunnet vårt, og Agenda jo også da veldig opptatt av skatteregimes regulerende effekt i så måte. Skal vi bli kvitt ulikhet, så det skattesystemet man må gjøre noe med, sier du. Men hvis vi nå skal se på dette med utdanning og helse, da ikke utdanning også en veldig viktig del av hele bildet? Jo, det det. Det veier tyngst. Ja, det jo helt klart det. Og vi har ikke sagt at skatt det eneste saliggjørende. Det settes ofte litt opp mot hverandre, høyre og venstre siden, at venstre siden opptatt av skatt, og høyre siden opptatt av utdanning. Men jeg enig med Kristian at vi, nå snakker hun om helse og utdanning, når det gjelder skatt og utdanning, så må vi også gjøre begge deler. Bare først si at det som interessant, vi vet veldig mye mer om økonomisk ulikhet nå enn vi gjorde før. Vi har sett, ikke sant, vi har sett Thomas Piketty, Anthony Atkinson som har satt sammen statistikk på nye måter som gjør at vi vet mye mer. Det som også interessant med den diskusjonen at vi får vite mye mer både om sosial ulikhet og mulighet til helse, så vi får et bredere bilde og danner oss en oppfatning på bakgrunnen av. Og når du sa i sted at du vil at ulikhet skal være et apolitisk begrep egentlig på samme måte som andre ting som vi kan enes om, så det veldig bra. Det som kan være utfordringen med det, at vi alle tilsynelatende opptatt av at vi skal bekjempe forskjeller, og så tror vi det, og så gir vi oss et inntrykk av at vi gjør nok når vi ikke gjør det. Og da vil jeg komme tilbake til det du først spurte meg om, fordi det vi vet om ulikhet, at det i hovedsak tre ting vi må gjøre. Arbeidsmarkedet kjempeviktig. I Norge har vi en sammenpresset lønnsstruktur. Det vil si at vi forhandler lønn hvert år felles, slik at ikke lønnsforskjellene for store. Når vi da skal omfordele gjennom velferdssystemet, hvor utdanning kjempeviktig, og så i skattesystemet, så utgangspunktet vårt godt. Vi må selvfølgelig gjøre begge deler. Vi må satse på utdanning. I Norge så gjør vi jo det. Vi har et godt utdanningssystem. Det en del ting vi ikke klarer å dekke godt opp under fortsatt. For eksempel så mener jeg at vi burde ha gratis AKS eller SFO, gratis barnehage, som Tone Fløtten sa i sted, så er tidlige investeringer kjempelønnsomt. Så det paradoks at vi har gratis høyere utdanning, men ikke gratis barnehage, for vi vet at de som ikke går der, de som trenger det. Men vi må selvfølgelig også gjøre noe med skattesystemet. Og når vi ser på hovedårsaken til at ulikheten i Norge har økt de siste årene, så kom det ganske tydelig frem i regjeringens ulikhetsmelding som kom i vinter, at det at de rikeste drar fra. Det betyr ikke at vi ikke skal gjøre noe med utdanning, men det betyr at vi også nødt til å gjøre noe med skattesystemet for å sørge for at den utviklingen stopper. Så jeg vil også si at vi må gjøre begge deler. Ja, takk begge deler. Litt Ole Brom. Kristin. Hvis vi nå har satt på en sky og stå ned her, så tror jeg ikke man vil se så stor forskjell på Hanna og meg. At det litt rande forskjeller, det tror jeg bare sunt for politiske debatten og for demokratiet. Og jeg vil si at man kan si at sånn, i utgangspunktet så vil det jo være, hvis man fjerner hele skattesystemet og hele velferdsstaten, så vil det være en viss ulikhet der. Den vil faktisk være ganske lav i Norge sammenlignet med andre land likevel, og det skyldes at vi har en velfungerende markedsøkonomi, velfungerende lønnsdannelse og så videre. Så selv om vi fjernet, dette bare et tankeeksperiment, jeg presiserer det, selv om vi fjernet hele velferdsstaten og alle skatter, så ville ulikheten i Norge kanskje likevel holdt seg på amerikansk nivå. Men det norske politikere gjør, de putter på velferdsstat, de putter på gratis tjenester, de putter på skatt, og det bidrar da til å holde ulikheten nede til å redusere den. Og min rangering ligner mye på denne. Altså det første som viktig, alt som kan få folk i arbeid, kjempebra. Det neste utdanning, og da tenker jeg ikke bare på den utdanningen vi har i første del av livet, men den vi har gjennom hele livet. Altså en kontinuerlig kompetanseutvikling og så videre. Og så vil jeg si et sånt punkt 3, målrettede tiltak, blant annet mot de gruppene som vi har berørt her i dag, familier med vedvarende lavinntekt, aleneforsørgere og så videre. Og når det kommer til skatt, så faktisk jeg også enig at vi bør endre skattesystemet, men jeg tror ikke jeg helt enig akkurat hvordan vi skal gjøre det. Men jeg mener for eksempel at det hadde vært gunstig om vi hadde et nasjonalt system for eiendomsskatt, som var bedre enn vi har i dag, eller vi har jo ikke noe. I stedet for det kommunale. Mens jeg nok vil skille lag i forhold til for eksempel formuesskatten på det man kaller arbeidende kapital eller næringskapital, som med verdiskaping å gjøre, som igjen har med det å skape arbeidsplasser å gjøre, som igjen har med likhet å gjøre. Mm. Så det vil være min rangering. Jeg har lyst til å trekke inn forskerne her også.
Terje, nå snakker jo Kristian akkurat om å få målrettet tiltak, og du viste så vidt, men du sa ikke så mye konkret om disse 29 tiltakene som da blir nå lagt frem i denne, unnskyld, i dette tidsskriftet som du redaktør for. Og det må jo sies at de 29 tiltakene som da, det en anbefaling. Dere jo litt sånn uvant tydelige til forskere med, vil jeg si. Dette kan man gjøre, og dette bør gjøres. Det var oppdraget å være Det var oppdraget å være tydelig, og det har ikke tatt. Som vi følte oss komfortabel med å være. Og vi må også tenke på at vi kommer jo også fra ganske mange ulike disipliner, så faktisk det jo eneste om det utgangspunktet var jo imponerende i seg selv. En utfordring i seg selv. Og dette var jo altså da mange forskjellige temaer. Men hvis vi skal trekke det inn på helse og utdanning, så noen av de tiltakene som foreslås. 20 timer gratis barnehage i uka for alle barn, uansett sosioøkonomisk status. Nå bare leser opp noen, så får jeg se hva slags reaksjoner man får. Gratis skolemat til alle skolebarn hver dag. Og det står skolebarn, så jeg litt usikker på om det liksom første klasse til tiende, eller om det også går på videregående. Du får lese det. Det står ikke det der da. Billigere tannhelsetilbud til voksne, som også da skal bli en del av det offentlige helsesystemet. Og så var det et punkt til som var litt sånn, som ikke kom til å snakke så mye om, tror jeg, men jeg bare nevner det. Gjøre privat helseforsikring mindre tilgjengelig eller dyrere, var sånn jeg leste det. Dette var mine legmanns vurderinger eller tolkninger av disse punktene. Men det var det som sto. Eller har jeg tolket feil? Det første jeg kan si er jo at jeg står her nå først og fremst som redaktør og ikke som forfatter av det. Så bare før jeg går videre med å fortelle litt om det, så kan vi heller si at jeg håper at det vil komme en ny konferanse som går direkte på tiltaket, så vi kan ha en tiltaksdag også. Ja. Jeg sa i innledningen min at vi tror at tiltaket kan favne bredt på den måten at noe vil være spiselig for alle. Ja, men klart at de skiller seg på noen måter. Altså, noen av tiltakene går mer i dybden, og noen går mer på det proksimale, det som kommer veldig sent i årsakskjeden til årsaker, veldig viktige årsaker, som røyking, alkohol, fysisk aktivitet, livsstil, rett og slett. Så vi fokuserer på ulike sektorer, altså helsesektor, skole, ikke sant? Vi tar alt sammen. Og jeg trakk jo nå bare ut det som heter Men det har vi vært tatt med, så jeg vil nok tenke at det vil være noe ulikhet mellom høyre og venstre side på hva som er, hva de vil velge først, kanskje. Ja. Men poenget er jo ikke å favorisere noen, her er en tiltakspakke som er for alle, og vær så snill, gjør noe. Men i dag så har vi snakket veldig mye om marginaliserte grupper. Vi snakker veldig mye om de aller rikeste, hva mange er det som kjenner aller mest. Så det har vært veldig mye fokus på det vi ser. Ekstreme, ja. Og ikke så mye fokus på den usynlige ulikheten, den som går som en gradient gjennom hele samfunnet. Og det er den som egentlig er viktigst, fordi der befinner 99,9% av befolkningen seg. Men her har jeg lyst til å trekke en liten parallell til nå tar jeg et litt langt steg, kan det virke som, men hvis jeg tenker på den her klimakrisen, ja. Der har vi også en form for egentlig et usynlig problem her. Vi ser ting i det daglige, vi ser om det er forsøpling på strendene, eller om det er forurensning i det daglige, ting som vi ser at det er noen ting vi kan gjøre. Vi ser problemet, men vi ser ekstremene, ikke sant? Men det å skjønne at det er et globalt problem av så store dimensjoner som man skjønner, det handler om at forskerne har fått gjennomslagskraft, altså forskninga. Det er veldig stor tillit til den forskningen som gjør det. Så det skaper jo bevisste unge og så videre. Jeg vil ønske at ulikhetskrisen vil oppnå det samme. Du vil at ulikhetskrisen skal ha samme bevissthet, eller være like tydelig i bevisstheten? Fordi det er ikke noe rart at vi snakker om marginaliserte grupper her, og som er veldig viktig å ta tak i. Målet til tiltak er vi for, og det er det bare å lese i rapporten. Der har vi noen ting også om det. Men det er veldig lett identifiserbart, men man ser at man gjør noen ting. Men man må stole på forskerne når vi sier at det er en ulikhet som går gjennom hele samfunnet, og det krever andre tiltak som går i dybden og som starter tidlig i livet. Så det er den bevisstheten jeg ønsker at også de unge får med seg. Og jeg tror ikke det er noen her som synes det er dumt om sosial ulikhet blir liksom tydeligere fremme i pannebrasken på folk. Det tror jeg ikke. Men Kristin, du ba om ordet, men jeg vil bare ha en bitteliten kommentar fra Camilla først. Fordi
Jeg mener at du sa på et tidspunkt at det å liksom ha en tiltakspakke som favner liksom alle kanskje viktigere enn at man skal bruke alle ressursene på enkelt tiltak mot enkelt grupper som spesielt utsatt. Det, jeg husker ikke om jeg sa det, men jeg mener det, så det helt greit. Det helt åpenbart avgjørende det man gjør av universelle tiltak. Ikke sant? De generelle tiltakene som når hele befolkningen, de må ligge i bunn. For da, uten dem det helt umulig også å nå de mest utsatte grupperne. Men så kan det godt være at man må gjøre noe annet i tillegg for å få med de utsatte grupperne for at de skal bli inkludert både i utdanning og i arbeidsliv og i familieliv. Altså for å unngå utenforskap som både rammer den enkelte, men som også rammer samfunnet. Kristin? Ja, nei, det var en kommentar til oss at dere håpte at vi stoler på forskerne, og det gjør vi selvsagt, men det klart, forskning skal også vurderes kritisk. Forskning kan være feil. Det som typisk for forskning at den bare ser stykkevis og delt. Ofte inne i en, sånt, en trakt og ikke ser ting i sammenheng. Forskning kommer jo sjelden frem til en endelig fasit som ikke man kan forske videre på og så videre. Og der vil jeg si at tenketankene faktisk kan spille en litt interessant rolle, fordi vi bruker jo eksisterende forskning mer enn å forske selv, selv om vi prøver å innbilde oss at vi gjør litt av det av og til også. Vi skriver noen rapporter. Og da prøver vi å se hele forskningsfeltet i sammenheng, og det gir et annet perspektiv enn å høre en og en forsker som inne i sitt felt eller på sitt forskningsprogram. Så det kan jo være litt interessant. Og så til listen din, nå glemte jeg den der nede, men jeg så på den før jeg kom hit, og jeg tror vel at der det mange tiltak som alle vil kunne si ok til, og så vil det være uenighet om noen, og den uenigheten kan både gå på at man dette liker jeg ikke, men det kan også gå på at man ikke vil prioritere det. Hvis du velger noen av disse tiltakene, så det jo noe annet kanskje da som det, viker. For det det som politikernes lodd, ja. Det jo at de til syvende og sist, hvis de får en liste med 29 tiltak eller hva det var, så må de foreta en prioritering. Og da må man veie tiltak opp mot hverandre og spørre seg selv, hva det som mest treffsikkert i forhold til det målet jeg gjerne vil nå? Og da ble det jo nevnt nå for eksempel gratis skolemat, og det har vi alle hørt om de siste ukene på forbindelse med valgkampen, og der vet dere jo at det uenighet, ikke fordi man mot mat, og ikke fordi man ikke forstår at mat viktig for læring, men man uenig om det lurt å bruke pengene på den måten, eller bruke det på en annen måte. Det vil være en typisk politisk prioriteringsdebatt. Akkurat når det gjelder skolematene, så det der vi har aller sterkest evidens på hva som kan redusere sosial ulikhet. Jo, men Ja, men jeg spørre deg hva evidensen er. Da vil jeg spørre deg, at det mat virker? Det forstår jeg. Ja. Nei, det har med følgeeffekter. Det forskningsprosjektet som har vist at gratis mat er viktig, det jo et ekstremt avgrenset prosjekt, hvor nesten utfallet det virker, var gitt. Det virker fordi man lager en brytning mellom den her sosiale reproduksjonen. Altså, når man gir ressurser til noen andre enn foreldrene, så vil ikke den ulikheten som ligger i bunn reproduseres inn i barns liv, så det der så man unngår sosial reproduksjon samtidig som man får mat med. Det er jo mange barn som ikke har mat med i hele tatt, som har følt en gradient hjemmefra. Nå kjenner jeg at debatten er i gang, og vil alle si noe så bare... Det handler om læring, det handler om næring, altså at man faktisk har... Og skolene som har fått gratis skolemat har også har også en effekt over tid, altså de fortsetter med samme mønster. Det har om kunnskap om mat, det er også av prinsipiell karakter. Her henger vi etter, rett og slett, på skolemat. Det høres ut som dere angriper det fra litt to ulike vinkler, ja. Men nå skal Camilla... Men jeg skjønte jo at du ikke er imot det da, det er bare det prioritering, men jeg ville prioritert det høyt opp. Du ville prioritert det høyt opp. Kristin er litt uenig i den, så kan Camilla Hanna først si. Ja, jeg skal ikke si noe om skolemat, men det en lignende problemstilling, for jeg skal si noe om noe som prioritert fra regjeringens side, og det å bygge opp antall helsesykepleiere, skole- og kommunepsykologer, og mange tjenester som skal styrke laget rundt elevene og ta seg av de som viser symptomer på for eksempel psykiske lidelser eller har andre vanskeligheter i skolen. Det veldig bra. Jeg har ingenting imot det. Men spørsmålet er det prioritert i forhold til for eksempel å gjøre noe med innretningen på skolen? Fordi det jo noe ved skolen som reproduserer sosial ulikhet og sannsynligvis også bidrar til at vi får
det veldig høye andelen som får diagnoser. Jeg mener ikke at det feil å gi dem diagnosene gitt de betingelsene de har gitt. Men kanskje hvis de hadde andre betingelser, ville det ikke være behov for at de fikk de diagnosene. Det ganske alvorlige spørsmål, det det ingen som har svaret på. Men det ser man ikke på i det hele tatt. Man fortsetter på en måte å innrette skolen i økende grad slik at man får disse effektene som man så må kompensere for. Ikke vet man helt om den måten man kompenserer for det på virker. Jeg tror man vil ha behov for den type støttetjenester uansett, men det ganske stor forskjell på om man har 10-15% av elevene som får en psykisk lidelsesdiagnose og medikamentell behandling og så videre, enn om man har 2,5-5%. Mm. Kan, mulig. Altså, dette jo tall tatt ikke helt ut av luften, men litt grann. Mm. Det enorm forskjell, ikke bare i skolen og utdanningssystemet, men det enorm forskjell på sikt når man ser på hvem som får uføretrygd og andre typer støtte fra NAV. Mm. Hanna? Ja, jeg bare synes det interessant dette med at vi skal selvfølgelig prioritere. Hvis man ikke deler ut masse skattekutt til de aller rikeste, så det jo, kan man jo prioritere litt flere ting, så det jo et godt utgangspunkt. Men så må man selvfølgelig prioritere, men vi må også huske å snu på det. For hva koster det å ikke ha en innsats mot ulikhet eller en god nok innsats mot ulikhet. Det koster oss enormt mye penger når folk ender opp med å stå utenfor utdanningssystemet. Gjennom hele løpet. Gjennom hele løpet. Ja. Og som jeg sa i sted, så det her prosjektet som Tone nevnte, Perry Preschool Project, har jo vist at investeringer i tidlig barndom gir avkastning senere i livet, så det kjempeviktig. Så noen ganger så må man snu den investeringsbeslutningen på hodet. Og da vi nødt til å velge å bruke penger på de tingene som vi vet virker, og for eksempel som vi har vært inne på, så utdanning viktig, men det en del områder som i dag, for eksempel barnehage, som burde vært gratis, det koster 11-12 milliarder, det koster masse penger, men det koster mer å ikke investere i det, så det kjempeviktig. Og så tror jeg altså, vi må huske å tenke på det, altså Keith Payne, som professor i samfunnspsykologi, han kaller den krisen vi står oppe i, ulikhetskrisen, en folkehelsekrise, og det illustrerer jo hele den debatten. Det handler ikke bare om økonomi, det handler om helse, det handler om sosial ulikhet, og litt som han pleier å si, at litt sånn som man gjorde med ikke sant, antibiotika, med renovasjon og sanering i begynnelsen av det 20. århundre, sånn bør man tenke på ulikhet, for hvis man klarer å ha en bred pakke med tiltak mot ulikhet, så løser man, i stedet for å, sånn, som psykolog, ta imot enkeltpersoner som et symptom på noe som større, så kan man løse alt mer overordnet grunnleggende, og det en lur investering å gjøre. For et samfunn. Mm. Kristin? Jeg skal lese den forskningen din om skolemat, hvis det noe der som jeg ikke har fått med meg. Eller det er senere. Men jeg har bare lyst til å, liksom, det kanskje greit også når vi diskuterer dette her, at vi realitetsorienterer oss selv litt om hva slags land vi lever i, fordi at vi lever altså liksom i verdens cirka frieste, likeste, lykkeligste, tryggeste et eller annet land. Og en av grunnene til at vi har det så bra, jo at vi har fått en rikdom i hodet fra en ufornybar ressurs, som gjør at vi kan bruke veldig mye penger. Så vi har altså verdens største offentlige sektor, vi har ikke verdens høyeste skattenivå, og det skyldes jo at vi har masse penger fra, gratis penger i gåsøgne, fra petroleumssektoren. Og bare for å illustrere hva vi står overfor, så det, har politikerne i Norge de senere 10 år, de har hatt til rådighet alle skattepengene fra alle borgere og bedrifter, naturligvis, som i alle andre land. Og i tillegg har de hatt en svær bunke penger fra oljefondet, og det utgjør nå ca. 250 milliarder i året. Og de pengene har økt, disse ekstra pengene, de har de senere år økt med 20-25 milliarder i året. Nå skal den økningen gå ned til 4-5 milliarder i året. Fortsatt vi jo kjempeheldige, men gradvis, enten fordi vi tømmer ut denne fornybare ressursen, eller fordi vi slutter å bruke den på grunn av det grønne skiftet, så får dette mindre betydning. Og det betyr at prioriteringsbehovet blir større. Foreløpig så sier politikerne i Norge, det skal vi løse, sier de, ved at vi skal jobbe mer, enten at vi som allerede jobber mer, eller ved at de som ikke jobber kommer inn i arbeidsmarkedet, og så skal vi løse det ved at vi blir mer produktive. Det det de håper på. Men det klart, hvis ikke det lykkes, så må man ty til mer pinlige tiltak, ikke sant? Da blir det snakk om å dempe kvalitetsveksten i offentlig sektor, kan i verste fall bli snakk om økte egenandeler, kutt og så videre. Og jeg bare sier at det dette vi styrer mot, og det det de ulike regjeringer av alle farger legger frem hvert fjerde år en melding som heter Perspektivmeldingen. Innholdet til forveksling likt mellom regjeringene. Da prøver de å se fremover, og det de sier at vi styrer mot et finansieringsgap når det gjelder velferdsstaten, og det må vi prøve oss å møte. Og det da, jeg gleder meg til å lese forskningen din, fordi da det ganske viktig hvordan man prioriterer. Da. Man kan rett og slett ikke greie å gjøre alt. Og min innfallsport til dette her har jo vært at det selvfølgelig viktig med mat, men
det jeg har lest av forskning og fra helsedirektoratet jo at de aller fleste har vel gått over 90% av små barna har med seg mat hjemmefra. Og da det spørsmålet om du kan løse det matproblemet på skolen på en annen måte enn å gi alle barna gratis mat. Eller skattefinansiert mat som eller oljefinansiert mat da som det ville du tenkt at det var mer fornuftig å gi sørge for at de som de 10% da som ikke har med seg maten. Jeg tror det veldig rundt om i skole-Norge så det veldig mange måter dette løses på en veldig fin måte oppover i skolealder også så det kommet mer kantiner og så videre, men for de minste barna så løses dette veldig bra i mange kommuner og mange skoler, og jeg mener dette bør være opp til kommunen, og at det mange måter å løse det på uten å ty til en nasjonal løsning hvor alt finansiert av staten. Det også noen andre sider etter min oppfatning som jeg ikke skal komme inn på, men jeg tror ikke man kommer utenom at også vi må prioritere, da får man jo velge. Det kan hende at det skal prioriteres, men da går det ut for noe annet. Anna? Jeg tror vi helt enige om det. Jeg synes denne regjeringen har brukt alt for mye oljepenger, og det dessverre ikke liksom kjempe mye bedre tendenser på den andre siden. Og vi styrer mot helt annet finansiell handlingsrom i tiden som kommer. Men nå har vi da, og vi har i hvert fall hatt de siste årene, vi har fortsatt litt bedre finansielt handlingsrom enn vi kommer til å ha, og da vi nødt til å gjøre investeringen der vi vet at det monner. Og vi vet også at ulikhet jo ikke bare, skaper jo ikke bare en folkehelsekris og ødelegger tilliten i samfunnet og dårlig for maktbalansen og sånn. Det jo også dårlig for økonomisk vekst, og det derfor nå plutselig IMF og Verdensbanken og OECD opptatt av ulikhet, og OECD har gjort noen regnestykker som viser at til og med i Norge, som har ganske små inntektsforskjeller sammenlignet med andre, så ville veksten vært høyere. Så det handler ikke bare om at investeringer i velferd, i å redusere ulikhet, en sånn hyggelig ting vi skal velge å prioritere hvis vi gidder. Det også helt elementært for at vi skal få fremtiden, for at vi skal opprettholde den høye økonomiske veksten. Og ja, jeg, som Kristin sa, jeg får ofte noen ganger skylda for å si at jeg lager et skremmebilde av ulikheten i Norge, for vi et av Europas og verdens likeste land. Det var også finansministeren veldig opptatt av da hun presenterte sin ulikhetsmelding. Og det sant, offisiell statistikk tyder på det, men det den meldingen også viste oss at fordi vi har tilpasset oss til skattereformen, hvis man ser litt bak tallene, så ulikheten høyere enn vi tror. Og når det gjelder formue, og derfor også jeg opptatt av skattesystemet, så har vi jo kjempeskjev ulikhet, helt på nivå med land som Storbritannia, ikke så langt bak USA. Så selv om vi har lave inntektsforskjeller, så ikke det hele bildet, og litt sånn tilbake til hvordan tenketankene skal nyansere forskningen, så også det viktige, det et viktig bilde å vise at vi har ganske store utfordringer her, og plutselig skjer små ting for hvert år, og plutselig det for sent å stappe tannkremen tilbake på tuben, så det ikke, liksom, ikke så vakkert bilde som, som mange liker å gi inntrykk av. Nei, fordi at altså, gjennomsnitt sier jo egentlig ingenting om hvordan gruppene på hver ekstremitet har det. Jeg jo enig at man må investere i de riktige tingene, og egentlig ble det besluttet av hele Stortinget, får vi si, da handlingsregelen kom. Stoltenbergs handlingsregel, ikke akkurat din, men en annen, som sa, hva skal vi bruke disse ekstra pengene til? Og da sa politikerne, det skal vi bruke til å investere i utdanning, forskning, infrastruktur og det de kalte vekstfremmende skattelettelser, og så videre. Så de har sagt, og vi har jo investert veldig mye i disse tingene, men for å vende tilbake til det jeg sa innledningsvis, jeg tror helseområdet blir en større utfordring i fremtiden, fordi det enorme forventninger til hva velferdsstaten skal kunne gjøre for deg, og mulighetene kommer til å bli så enorme, når man kan begynne å få helt individuelle medisiner, altså, og hvor det kjempedyrt. Og vi ser jo tegn til de debattene allerede, og det tror jeg kan bli vanskeligere for politikerne å møte den utviklingen, enn å forsøke å opprettholde et godt utdanningssystem med så like muligheter som mulig for alle. Jeg er nødt til å ta opp det som både Camilla og Terje har påpekt, nemlig dette her med den vanskelige tilgangen på data, fordi nå står vi jo egentlig og diskuterer tiltak uten, ifølge dere, egentlig å vite hvordan det står til. Det mye vi vet, men det veldig mye vi ikke vet, og det fordi det data vi ikke får tak i. Det, altså hva sier det om forskningens kvalitet, forskningens utfordringer, og ikke minst hvordan skal man få tilgang på disse dataene? Du nevnte at det koster mye, men det bare det handler om? Ja, altså vi har nordiske land kjent for å ha ekstremt gode data som gjør at vi kan finne mekanismer og forstå ulikhet, men også mye annet, også relatert til helse. Det som utfordringen, det at når vi lever i et land med så mye stor ulikhet og konsekvenser av ulikhet, når det går sammen med så store vanskeligheter med å få tak i data, så er det veldig uheldig.
Men jeg vet det jobbes med det, og jeg håper ting skjer, og det handler mye om koblingen mellom ulike data. Og vi trenger gjerne også mer og bedre data, som vi har diskutert det på konferansen I fjor, og som vi har konkludert litt også I tidsskriftet. Jeg skal ikke gå I dybden på det nå. Nei. Ja. Camilla, et spørsmål fra publikum her. Ser forskere noen etiske betenkeligheter med å krysse helsedata med barns prestasjoner I barnehage og skole? Og så det et spørsmål til. Ser vi et klasseperspektiv I hvem vi forsker på? Hva var det siste du sa? Det vi har et klasseperspektiv I hvem vi forsker på. Altså hvis vi skal unngå å ha en skjevhet når det gjelder klasseperspektivet I hvem vi forsker på, så skal vi I hvert fall bruke registerdata, som om hele befolkningen. Og jeg mener at vi skal krysse sektorgrenser når vi gjør det, og at det ikke representerer større personvernutfordringer enn de vi allerede har. Men de representerer personvernutfordringer som vi må håndtere på en ordentlig måte og ta alvorlig. Nå skjer det jo en del positivt når det gjelder datatilgang. Blant annet så jobber Forskningsrådet og Direktoratet for e-helse med helseanalyseplattformen. Det positivt. Det skjer store holdningsendringer til det å bruke registerdata, befolkningsbaserte data generelt. Det mye bredere politisk enighet om at det verdifullt for samfunnet, og at det også kan gi næringsutvikling. Sånn sett har det bildet skiftet. Men den faktiske tilgangen til data like vanskelig fremdeles, og det kan ta litt tid før den blir bedre. Jeg tror at for at det skal endre seg, så må vi også få til en kulturendring, en holdningsendring til hva forskning Mm. At forskningen må være mye mer integrert I det vi hele tiden gjør. Altså at setter man I verk et politisk tiltak, så skal man ha ikke bare et lite prosjekt, noe som kommer lenge etterpå. Det skal være integrert I det å gjøre det. Man skal ha mye mer effektive mekanismer for å drive forskning. Men hvor flinke dere til å syntetisere kunnskapen deres, for eksempel? Altså gjør den tilgjengelig, få den ut? Det jobber vi jo veldig mye med. Jeg vet ikke hvor flinke vi det for andre å bedømme, men det bruker vi jo masse tid og ressurser på, det også veldig morsomt, men det jo det at kunnskapen til dels for dårlig, og at en god del av den syntetiserte kunnskapen, ikke minst, den ender jo med å si at ja, vi har nå oppsummert 1733 artikler, og det viste at tre av dem var verdifulle. De var ikke gode nok til å svare på spørsmålet. Det er veldig ofte situasjonen, og det helt uholdbart ja. Å drive den type sløsing med forskningen. Det ikke noe rart at det skjer, for det for dårlige kunnskapssystemer. Vi må gå inn for landing, så dere skal få et siste utspill-innspill. Kristin, og Terje og Hanna, så gir jeg ordet til Camilla til slutt, siden du akkurat snakket. Camilla, nei, Kristin. Ja, siden vi på denne typen konferanse, og I lyset av det Camilla sa nå, så vil jeg si at I Norge så kan vi rose oss av at vi har som ideal at vi skal drive kunnskapsbasert politikk. Vi har også en veldig god sånn kunnskapskjede, liksom fra vi lager ekspertutvalg, eller NOU-er og høringer og så videre. Så det burde borge for. Men jeg synes jeg ser tegn da, I vår tid, til at interessen for å, håper si, klippe av denne kunnskapskjeden, ikke være så opptatt av det kunnskapsbaserte, at den interessen synker, blant annet I det politiske miljøet. Det ikke så lett å oppdage når du har flertalsregjering, men det har vi jo ikke bestandig. Så det en økende, ser man, aktivisme, eller hva man skal kalle det på Stortinget, for å veta ting innenfor helse- og utdanningsområdet, blant annet, som ikke forankret I kunnskap. Og det kan jo være et tegn I tiden, dette her med altså at et liten sånn populistisk tegn også I Norge, det vi ser internasjonalt, det skal vi passe oss for. Mm. Jeg regner med at du enig at vi må passe oss for det, Terje. Du vil tenkte jeg veldig hardt på hva jeg skulle si, så du ja. Hørte ikke det. Men det hørtes ut som jeg skulle være enig med. men likevel så kommer jeg ikke helt på hva jeg skulle si, for det litt mye. Men jeg har egentlig lyst til å sende litt... Skryt til dem som bestemmer her landet nå. Det ble lansert bare for et par dager siden. En såkalt Global Action Plan for å bedre helsa globalt. Og der var det var Erna Solberg som lanserte den. Og sosiale determinanter var veldig sterkt I fokus I den rapporten. Jeg rakk så vidt å lese den. Selv om det ikke ble nevnt av Erna, da, altså ulykker ble ikke tatt opp. Det ble nevnt mat, forurensning og klima, som også viktig. Så selv om man ser sånne fantastiske rapporter, så kan man også huske på å bringe kanskje ulykket også opp. Få det på agendaen, få det ut, la folk høre det. Mm. Og jeg synes også ulikhetsmeldingen som kom var en anerkjennelse av problemer med sosial ulykkehelse, selv om på tiltaksdelen kom veldig
handler mye om livsstil, da, for å si det sånn. Så det, så, men anerkjennelsen av ulikhet virker å være på vei frem. Så det synes jeg også man skal skryte når man kan, men å piske når man må. Ja. Bra. Ja, jeg vil si at jeg deler Kristins perspektiv for litt at vi kan se noen tendenser til litt sånn populistiske tilnærmer. Jeg synes vi så det veldig tydelig i bompengediskusjonen. Det tok lang tid før fakta kom på bordet om hvem er det egentlig som treffes av disse bompengene. Og det, de som prøvde å si noe om, ok, det er ikke fattige eller lavinntektsfamilier som blir truffet, det er liksom single menn som kjører til jobben. Det kom nesten ikke fram i diskusjonen, og det bidro heller ikke politikerne til å gjøre, for man følte seg så truffet av det opprøret som jeg forstår, men som jeg synes var litt sånn skummelt å følge med på. Og når det gjelder liksom dette med fakta, jeg helt enig. For eksempel da arveavgiften ble avviklet med den nye regjeringen, det første jeg tenkte var, å Gud, nå har vi ingen oversikt over arvestrømmene, før jeg tenkte. Og det også veldig dumt for ulikheten, men det frustrerende når man ikke kan følge med på utvikling i samfunnet som kan bidra til å danne et godt grunnlag for politikkutvikling. Bare et siste eksempel på det jo nettopp, det var oppe her tidligere, barnehagereformen, som den største velferdsreformen vi har rullet ut de siste årene, som vi vet alt for lite om. Jeg har prøvd å finne, ok, hvilken grad var det lønnsomt? Fikk det flere kvinner i jobb? Og noen svar har vi, men alt for lite, fordi vi ikke har forsket samtidig og rullet ut modellen i ulike varianter, ulike steder, så det vi nødt til å bli bedre på når vi bruker så mye penger på en velferdsreform som vi gjorde den gangen. Camilla, vil du si noe til slutt, eller? Nei, jeg jo helt enig i alt det som har vært i siste runde, men veldig kort så det klart at det et problem at, jeg helt enig i analysen, det en synkende interesse for å vente på forskningsresultater og bruke dem. Men det jo ikke helt uten grunn. De kommer jo for sent. De for puslete. Det handler om spesifikke ting i stedet for mer helhetlige ting. Men det ikke bare forskernes feil. Det har noe med bestillingen å gjøre. Jeg har ikke funnet noe bedre ord på det. Det må vi gjøre noe med, slik at det blir bedre, går raskere, og vi får mye mer forskning ut av det. Veldig bra. Det må rett og slett bli mer kostnadseffektivt også. Ja. Det var siste ord for panelet. Jeg vil si tusen takk for at dere kom og delte perspektiver med oss. En stor applaus til panelet. Takk skal dere ha. Og vi nærmer oss definitivt avslutningen her. Det ikke alle har sett på nettet at konferanseprogrammet avsluttes egentlig kvart over to, så vi begynner å nærme oss det nå. Og da det naturlig å invitere opp igjen verden vår for konferansen. Nemlig Jesper Simonsen til å avrunde det hele, og vi hørte jo nå litt av utfordringene knyttet til det å få tilgang på data, og at vi faktisk må få til en forskning som både bedre og mer kostnadseffektiv. Det jo ingen liten utfordring som kanskje kan gå til forskningsrådet. Ja. Jesper, take it away. Ja, takk skal du ha. Og takk for en veldig god innlegg fra alle innlederne, og veldig rik og spennende diskusjon. Dette jo en kombinasjon av et stort kunnskapsfelt og et politisk minefelt. Det må vi jo bare innrømme. Og derfor så det jo å håpe at vi nå kan ha en god og sivilisert diskusjon om disse spørsmålene. Og så dechiffrere det litt at når vi snakker om ulikhet, så snakker vi egentlig om mange forskjellige ting. Også ulike ender av skalaen og for så vidt også, hva gjør man gitt at man ikke får gjort noe med ulikheten som sådan, sånn at det også kan være et godt liv for alle i samfunnet. Jeg synes det veldig bra at vi tar den diskusjonen nå, fordi at dette jo ikke siste gang vi kommer til å diskutere ulikhet i Norge, for å si det sånn. Jeg vil jo tro de kommende ulikhetsdiskusjonene blir enda større og enda mer dramatisk, og vi har vel allerede sett det med en del andre land, hvor den ekstreme delen av ulikhet utenforskap, og hvor både politisk sprengkraft og sosial sprengkraft det kan ha. Vi står over for mange utfordringer. Bare to ting når det gjelder forskningen. Regjeringen har jo satt opp det som en av prioriteringene i den nye langtidsplanen for forskning og høyere utdanning, nemlig samfunnssikkerhet og samhørighet. Og der understrekes det at det forhold i den teknologiske, demografiske utviklingen som kan skape enda større ulikhetsutfordringer i tida fremover. For eksempel store endringer i arbeidsmarkedet på grunn av teknologi, for eksempel demografiske endringer på grunn av migrasjon. Og det ting som vi må ta veldig alvorlig, og det bra at vi kan diskutere det. For hvis vi ikke gjør det, så kommer det på oss over natta, for å si det sånn. Og det bra at vi kan diskutere på en god måte. Så det prioritert, og vi kommer til å jobbe videre med det i forskningsrådet. Så det blir flere ulikhetskonferanser. Det andre det med tilgang på data, og det nevnte jo Camilla allerede, og Camilla var litt beskjeden fordi de veldig aktive fra Folkehelseinstituttet til å bidra til det vi holder på med. Vi skal lage et system for forskning på
på data, hvor man kan koble, man kan komme inn på data og koble data fra ulike registre på en nesten sømløs måte. Hvis du bare skal ha ut resultater uten å gå alt for dypt I det, så det fra 17 måneders ventetid til 17 sekunder, som målet vårt. Og det får vi snart til. Mikrodata.no starten på det. Og så det de som må gå lenger bak og se, går dypt inn I dataene, og vi har også metoder for å få gjort det på en sikker måte. Og dette kommer nå I løpet av et par tre år, for å si det sånn. Det stort arbeid som gjøres, og det skal gjelde både for helsedata, men også overgangen mellom helsedata og samfunnsdata, og for den saks skyld også miljødata, som jeg tror også blir enda viktigere I denne sammenhengen etter hvert. Så tusen takk til alle sammen. Takk til Ruth Astrid, som har hjulpet oss så fantastisk gjennom denne dagen her, og vel hjem.